Alexander Nybøl. Svaros og røde stjerne. Men det ble 3-2 i begge dem her. Så har de 54, like mange som Lance. Et poeng bak Marseille som spiller i kveld. Det er da... Ja, det kan skytte. Nå har vi Lopi. Ikke lenger enn til Dion Lopi. Bra start her av Reis. 3 poeng bak Marseille på tabellen Monaco. 2-2 også mot Troyes. Leppes motsatt. Her har vi Diouf. Har kontroll. Rependiata. Golovin. Åh, så er det en liten feil av Dion. Når da 29 år gamle Vilsil overtok Bess, Dion Lopi. Bolo med voldsomt. Ben Yedder har jo fungert i flere år. Godt lag med Kevin Folla. Ben Yedder så på skoene. Lempes til motsatt. Det kommer de igjen. Her ute med Dion Lopi. Dion Lopi. Vilsil aktiv i coachingen.